Hei, det er Lysglimt. Det er sommer, det er juli, og Norge er verdens mest fantastiske land. Jeg er nå noen fantastiske steder å ha litt sommerferie. Nå er det sånn at jeg ser the writing on the wall. Jeg ser hva som skjer med andre YouTube-kanaler og sosiale medier rundt omkring. Jeg så YouTube nå oppdatere sine terms. 22. juli så er det nye terms i Europa og EØS og Schweiz. Og det er jo åpenbart at det er en svær shutdown på gang, selv om vi har forsøkt i Alliansens kanaler og mine private kanaler å være gå den smale linjen, så er det åpenbart hvilken vei det går. Så jeg vil be om litt hjelp fra alle der ute med å få lastet ned mitt videoarkiv og materiale og Alliansens videomateriale. Og det jeg også gjør er at jeg frigir nå hele mitt videoarkiv. Materialet, alt jeg har gjort siden tidenes morgen, for deling videre. For vi må dele videoer, det er sånn vi skal vinne denne kampen, gjennom en oppvåkning, gjennom en kampanje for å spre gode videoer som forteller sannheten. Så jeg vil be om hjelp med det, og det er mulig å laste ned videoer fra alle mulige sosiale medier og fra YouTube, og få de opp igjen. Og last gjerne ned kommentarene og sånn også, hvis du vet hvordan man gjør det. Det er mange kids der ute som kan det tekniske og delinger og mye av dette her mye bedre enn meg. Altså jeg har jo et parti å drive og et firma å drive og en familie, og jeg har, husker selv når jeg var kid, ikke sant? Da hadde man uendelig med tid og satt opp om natta og kunne alle disse plattformene og delingene og alt mulig rart. Trenger hjelp, kidsa og alle, med å få lastet ned og delt videomateriale, og hjelp gjerne til det med i valgkampen også. Få opp mine videoer på andre plattformer, klipp dem til, gjør dem bedre på alle mulige måter, og del dem så mye som mulig. Det er litt sånn nå at antall 10.000, antall 100.000, antall millioner videovisninger er litt av det vi skal vinne kampen med. Så hjelp meg, hjelp Norge, hjelp deg selv og alle gode patrioter og alle gjennom å dele mine videoer. Jeg tror også en del andre videoprodusenter, når de får tenkt seg om, så innser de at det er eneste veien. Slippe materialet fri, det man har og har laget, og så be om hjelp med å få det spredd. I'm releasing my entire video catalog, all my videos from the very beginning that I've made myself, that I have copyright for. So I'm releasing them for downloading and re-uploading, posting, and please do that as much as possible. I need to share my videos. My political campaign is really about getting the message out there, and my message comes out in videos mostly now. So please help by distributing and making sure, especially that these archives, these video archives, and the comments to them do not get lost. Thank you.